Elektronisk hjelp, alarmer. Du finner mer detaljert informasjon om hendelser i den elektroniske hjelpen. I step-by-step-delen av den elektroniske hjelpen finner du tema Alarms med 7 underemner. Hver av dem gir instruksjoner videre. Hvis du vil ha bakgrunnsinformasjon om alarmer, velger du Operating Reference og Alarms. Disse underemnene vil gi deg bakgrunnskunnskap om de ulike funksjonene. Vi har nå nådd slutten av dette kapitlet, og inviterer deg videre til å utforske neste.